Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Velkommen til dagens episode av Fotopodden. I dag har vi fått med oss inn i studio gatefotograf og reisefotograf Daniel Bryn Larsen. Velkommen, Daniel. Takk for det, Thomas. Hyggelig å være her. Veldig hyggelig at du kom innom. Hvem er Daniel Bryn Larsen? Du, ja, jeg begynte foto er den røde tråden her, så kan du starte der, men jeg har bakgrunn som ingeniør og jobbet i forsvaret før. Men så kom det til et punkt i 2016 hvor jeg fant ut at ok, jeg vil gjøre noe helt nytt. Og da tenkte jeg, jeg må gjøre noe visuelt, jeg må gjøre noe med reisene mine, og da ville jeg kombinere det med foto og video da. Så i 2016 så startet jeg basically å reise fulltid, og tenkte at med en YouTube-kanal og drive på med bilder og sånne ting, at det skulle slå an da, men så var det jo selvfølgelig som det alltid er, når du starter med noe som er helt nytt og spennende, så er ideen den er veldig høyt over det du faktisk klarer å gjennomføre. Så det var noen år med mye feiling og prøving og reising hele tiden on the road, til å etter hvert få litt teken på det da, og få litt inntekt på reising og det som vi har snakket om, stockvideo og egne fotoprosjekter og spesielt gatefotografering, det er jeg veldig interessert i, for jeg er sånn litt binær på det der med det enten eller da, enten så er jeg ute i bussen i Afrika, eller så liker jeg meg veldig godt i storbyer, sånn for eksempel Tokyo, i Rio de Janeiro, her i Oslo, alt blir på en måte et litt eventyr da, så lenge jeg har med meg kamera da, og så er det selvfølgelig Afrika som jeg er veldig glad i, men siste tida så har det vært gatefotografering som har vært i fokus. Og det vi har snakket om før er den der, det at du har funnet ut den gleden av å bare vandre rundt ja. På fremmede steder. Så lenge du har kamera i hånda, ja. Så kan du vandre rundt i timesvis, dagesvis, nesten kanskje ukesvis, og bare utforske. Ja, det er det jeg synes er så fint med spesielt gatefotografering, fordi det kan absolutt alle gjøre det. Du kan gjøre hverdagen om til et bittelite eventyr da, ved bare å ta opp telefonen din og se det linsa ser, når du skjønner hvordan lys funker og hvordan du skal se etter forskjellige ting under forskjellige omstendigheter da, som for eksempel vær, sol, morgen, kveld, midt på dagen og så videre og så videre. Så det er uendelige muligheter da, hvis du bare velger å se på det du har gjennom linsa da. At du bare på en måte legger da merke til alle de små nyansene og små tingene som bare sånn på vei til jobb for eksempel. Ja, nemlig. At du legger merke til mye mer detaljer da. Absolutt. Du liksom har med deg kamera i stedet for å bare se ned i mobilen. Ja, det ser vi jo ofte. Ja. Det er en grunn til at du kan få mye interessant, sånn, spesielt i rushtida, for du ser folk går med mobilen sånn her og ser i den, og da kan du ta mye gode candid shots. Ja, de legger ikke merke til deg. Nei, ikke sant? Når vi var ute den dagen, jeg var på Oslo sentralstasjon, og skyggene var der, og alt, du hadde liksom alt, og jeg ble jo, det rablet for meg, at jeg blir så glad. Jeg husker det veldig godt, du var skikkelig sånn happy kid, og lekeplassen bare sånn, nå fikk jeg det bildet, det var skikkelig kult og sånn. Ja, ikke sant? Det var veldig gøy å være med på, veldig gøy å se, liksom, se det liksom du være i liksom esset ditt. Ja. Men la oss gå litt tilbake først, fordi det jeg synes er litt interessant med deg, er at du startet en karriere som noe annet, og så bevegde du deg inn i fotografi litt senere. Ja, det stemmer. Du skiftet beite på en måte. Ja, hva skal jeg si? Jeg har testet veldig mye forskjellig i alt som har med det A4-liv å gjøre da, hvis man kan kalle det det. Ja. Jeg har alltid hatt en reisejobb, så jeg tenker at på mange måter så er det det som har, hva skal jeg si, redda meg litt da, fordi jeg har hatt såpass mye fritid til å holde på med det jeg har lyst til å gjøre, eller det å finne ut av det jeg egentlig har lyst til å gjøre. Så de jobbene jeg har hatt, de har vært helt fantastiske, de på alle mulige måter, med kollegaer og muligheter jeg har hatt og alt mulig sånn, men jeg følte ikke at det var helt det jeg ville gjøre, fordi
har reist så mange steder i verden på disse jobbene, men jeg fikk aldri helt følelsen av at ja, jeg fikk sett de stedene skikkelig da, og det var litt, jeg ble litt brydd av det, for jeg hadde veldig lyst til å se disse stedene ordentlig, men når du jobber 12 timer om dagen, hver eneste dag i 4 uker, og plutselig skal du hjem igjen, og så hva har man egentlig da sett av alle disse forskjellige landene i Asia, i Afrika, i ja, wherever da. Så 2 år før jeg sluttet jobben, så begynte jeg å spare opp for å legge en plan på at nå vil jeg gi meg selv i hvert fall 1 år etter at jeg slutter, spare opp penger sånn at jeg har råd til å bare reise fulltid i 1 år og se hva jeg får til da. Hvor gammel var du da? Da var jeg 35. Ja. Nå er jeg snart 40. Ja. Tenk på det. Det var flir. Men det er sånn, jeg har tenkt litt på det også da, at bare fordi at man er i midten av livet og skal på en måte være på toppen av en karriere og ja, leve det livet som folk forventer på en måte, da, så blir det kanskje litt vanskeligere å bryte fullstendig ut, da, gå gjennom alt det du må gå gjennom når du har lyst til å starte med YouTube, og du har lyst til å drive med foto og film, og ikke ha noen formell utdannelse på noen av områdene. Altså, du starter på scratch, og det kan være litt tøft, og det kan være litt awkward, og du vet liksom ikke helt hvordan du skal strukturere alt mulig sånn, men hvis du bare tror på det du gjør, og tror på, og velger å gå for det, så har du gjort, da har du kommet veldig langt, tenker jeg. Så ja, det har alltid vært den røde tråden, og det er lett å glemme litt at du skal ha det fint, og du skal oppleve ting i tillegg, men så når du kommer til det der med å skape ting, at du ikke blir for opphengt i det, men du nyter livet og nyter opplevelsen og får det med deg også. Da. For det, jeg har vært der også, hvor ting har vært... Alt har bare vært noe surr, ikke sant? Jeg sitter på en eller annen buss gjennom en eller annen jungel i Sør-Amerika, og bare, hva er det jeg holder på med her, og ikke sove på nesten 30 timer, og fordi du sitter med 12 andre igjen i en modifisert Toyota Hiace med plass til egentlig bare 7-8 stykker, og så stapper de 15 mennesker inn der. Og det var ikke den flybilletten hjem, den satt... Ja, jeg var ganske nært å stikke hjem da, men hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg jo ikke fått de opplevelsene som kom etterpå da. Reist til Venezuela der, og det skal være litt farlig, og opp på et fjell, og traf Morten Rustad fra Views, ikke sant? Den historien hadde du hørt mange ganger, men... Ja, ja, men det er ingen her som har hørt den, men det er liksom, det er visse ting som skjer når du er ute og reiser, men det jeg liker, som du sa en gang, var at det er en forskjell på det å være ute og reise, og det å ta ferie. Så ja. Folk tror at du er på ferie når du er ute og reiser, siden du er i Afrika, og ja. Tar bilder i 3-4 måneder, og så kommer de hjem, og så sier du at du skal ha litt ferie. Ja. Og så har du ikke vært på ferie nå. Altså, nei, det var ikke ferie, det var en reise, og det er en forskjell, på en måte. Ja, folk synes jo det er veldig morsomt når jeg sier, åh, det er deilig å komme hjem på ferie. Ja, men du har akkurat vært på ferie, jo. Afrika er jo ganske et godt eksempel på det, når jeg stakk dit i 2019. Jeg skal jo tilbake igjen i år, men jeg har vært i Afrika, dette blir 9 år på rad eller noe sånt, veldig, veldig glad i Afrika, jeg har bare... reise ut i bussen og få litt digital detox. Men det jeg gjorde da i 6 måneder var å, ja, fra gatefotografi til å ta portrettbilder av ville løver i Botswana. Det er sånn fotoprosjekt jeg alltid har hatt lyst til å gjøre. Man jobber jo for noe, ikke sant? Ok, en ting er å reise dit og stikke på safari og se litt dyr og sånne ting, men når du har en sånn... den visjonen av et fotoprosjekt da, som var veldig tydelig for min del, med disse måtte være frontportrett, og jeg måtte ha minimum 9 portretter av ville hannløver i Botswana, så blir det veldig spesifikt, og da blir du godt tunet inn på det du skal gjøre, og når du da får det til i tillegg, da, så er det en sånn kjempe tilfredsstillelse, og bare, jeg klarte det. Ikke bare klarte det, men jeg fikk pusha det enda videre også. Og så blir det på en måte, nå skal vi få til noe mer med dette her da. Så nå er det å søke om å få stilt ut disse bildene en gang, forhåpentligvis neste år da. Ja, så det har gått litt tregt med redigering der, men COVID-19 og så videre, så har ting vært litt tregt for alle, tror jeg.
Ja, det veldig mye som har blitt satt på pause, blant annet reiseplanene dine, kan jeg se for meg. Ja, nå heldigvis begynner ting å åpne opp igjen, altså Botswana booka igjen i går faktisk. Ja. Ja. Nå reiser du? Reiser i begynnelsen av desember. Ja, så det blir fint. Men som du sa med dette, å være på reise og være på ferie, det to forskjellige ting. I hvert fall når du driver med noe som sånn visuelle ting som foto og video og sånne ting. Jeg føler aldri jeg har jobbet så mye da, men samtidig så har du aldri heller gitt så mye tilbake, hvis det gir mening. Absolutt. Så jeg veldig happy for, aldri hatt mindre penger, men jeg veldig happy med jeg ville ikke bytte dette for noen ting i hele verden. Verdens best betalte jobb, jeg kunne ikke fått meg tilbake til det jeg drev med. Nå er jeg mer interessert i å skape, og fortsette å skape noe for meg selv da, for det var trått i begynnelsen, men når du ser at ting går, og det går bedre, og så går det enda bedre, og så går det, da er du til slutt på et sånn vippepunkt hvor du ser at ok, nå går det, og nå går det. Mm. Og det å vite at man har skapt noe selv i noe som er relativt svevende som foto og video er, og du er 35 år gammel og føler deg som et surrehue, så ja, så er det smaker ekstra godt da. Vi har hatt et par gjester her inne også som på en måte har skiftet karriere og går på noe helt annet. Kan jeg se for meg at det er flere som på en måte er litt skeptiske og ikke helt skjønner? Ja. Det er akkurat det. Jeg vet ikke om det var casen for deg. Jo, det er altså selvfølgelig. For det er vel ganske vanlig at folk tenker at når du har en trygg jobb og den er godt betalt i tillegg, og hvorfor skal du tulle det til med å kutte det ut og gjøre noe hvor du starter helt på scratch da. Men der tenker jeg, da har du vel den driven, det er der den spiller inn, tror jeg. Noen liker å være i en jobb og er komfortable med det, og andre, jeg tror det er vel, jeg vil jo si at det er færre som kjører på med noe som er helt nytt. Det tror jeg. Men jeg synes det er veldig bra at folk gjør det også, og tør å ta det steget med å kjøre på og gå for det de tror på, som føles mer riktig. Jeg ser på meg selv som heldig som både har den arbeidserfaringen fra tidligere og hatt de jobbene jeg har hatt, og fikk muligheten til å spare opp, skjønne at ok, jeg må spare opp, og gjorde det før jeg kutta med det da, sånn at du var smart, du tenkte jo langsiktig da. Ja. Du hadde liksom en plan, det var ikke sånn spontant på en måte, som mange tror at kan funke. Ja. Men du tenkte liksom, du satt deg en sånn strategiplan og bare, ok, hvordan skal jeg få dette her til? Ja, jeg brukte 2 år på det. Ja, ikke sant? Satt en dato, at da så var det en del kriterier underveis som skulle oppfylles, og det fikk jeg til da. Så det var veldig greit, så da hadde jeg den tryggheten der før jeg satt av gårde. For det at når du setter av gårde, og det var skummelt altså. Første store turen, sånn, ok, for å teste om dette her, om dette er noe da, så kjenner jeg noen folk som driver altså de eier et svært område i Botswana da, en farm med ville dyr. Så spurte jeg, kan jeg være der og hjelpe til på farmen? I 3 måneder, det er maks visum du får uten utvidelse i Botswana da, og det sa de ja til, så da bodde jeg der for meg selv, og de som, noen få andre som jobber der også, hjalp til og kjørte 30 kilometer med gjære hver eneste dag for å se etter hull, elefanthull, og bare var på farmen og lagde, det var da jeg begynte med sånn stokkvideoproduksjon. Masse dronebilder, men da var jeg basically bonde i 3 måneder. Bonde i Afrika. Passet på da, så at alt stod bare til med landet, og så på dyra, og tok bilder og dokumenterte, og hjalp de og med observasjoner og reparasjon av gjerder og sånne ting, og det var veldig givende. Og da husker jeg, når dagen kom og jeg skulle hjem da, da var det sånn.
Jeg skulle jo ikke hjem, jeg husker ikke helt hvor jeg reiste etterpå da, men det var jo da jeg holdt jeg nesten på å begynne å grine, så jeg hadde jo ikke lyst til å reise tilbake. Nei. Jeg digget det være der, tenk å få være der da. Det var jo ikke mobildekning eller noe sånt, men bare, nei, det var helt nydelig altså. For noen andre så høres jo det ikke så fristende ut, men så det jo noen som synes det utrolig givende, som du sier, og du ser verdien i det. Men der det jo også litt forskjell med sånn at siden du sa du hadde fotograferingen som fokus, så blir det veldig givende også da, at liksom du får dokumentert det på en ordentlig måte, men du får også kjenne på hvordan det faktisk er da. Du får respekt for de som er der nede og jobber. Det ikke sånn at du bare stikker ned en dag, og så tar de bilder, og så flyr du hjem igjen, eller bor på et hotell eller noe sånne ting. Nei, da, det er veldig kult at du liksom faktisk gjorde det. Du bodde med dem. Og ja, det var, altså det var ikke noe luksus der, altså. Mm. Nei, det var det ikke. Det var, ja, det var helt, bare helt utrolig. Så, men som du sier da, når jeg da hadde foto i tillegg, og skulle drive og lære meg masse greier med video og sånne ting, så da blir alt blir mer givende da, spør du meg, fordi at, jeg synes uansett om du har en ambisjon om å drive med reisefoto eller bli god til å ta bilder, da, så er det litt verdt det uansett hvor du er i livet, om du er interessert i foto eller ei. Alle tar jo bilder, men hvis du kan ta litt bedre bilder fra reisene dine og sånne ting, så har du automatisk skapt et litt bedre minne som ser litt finere ut som du kan vise frem. Da. Og det kan være verdt å tenke på for de som ikke driver med foto, da, men du kan jo ta så bra bilder med alt av mobiltelefoner og sånn. Så bare lære seg litt basic ting, da skaper du bedre minner for deg selv også. Da. Så det var jo der det startet egentlig, når jeg startet å reise, og ville lage kulere minner for meg selv da, i form av fine bilder og ja, på Instagram og alt det der. La oss snakke litt om, du har nevnt det med stokkmateriale, stokkbilder og stokkvideoer og sånne ting. Fortell, hvordan funker det? Er det mulig å faktisk ha det som en hovedinntekt, og liksom, hvor mye arbeid ligger det bak? Ja, det er et godt spørsmål. Stokkbilder vet jeg ikke så mye om, det har jeg aldri gjort, men stokkvideo, det er det jeg holdt på med. Så nå har jeg startet med det i 2000, og startet å filme mye i 2017, og i 2018, da begynte jeg å laste opp til en side som heter Blackbox, som er en veldig bra plattform å bruke hvis du har mye stokkmateriale, og hvis du ikke vet hvordan du skal starte, fordi at på Blackbox så kan du finne folk å samarbeide med. For eksempel, hvis jeg skal ta meg selv som et eksempel, jeg er ikke så veldig flink på sånn keywording og metadata og alt sånne ting. Til å begynne med, så var jeg ikke noe flink til å fargekorrigere klippene mine heller da, så på Blackbox så kan du finne folk til å gjøre de tingene for deg, så du kan konsentrere deg om å gjøre det du liker best. Hvis du digger å være ute og filme eller ta en timelapse eller whatever, så kan du finne gode metadata-kuratorer på den siden til å gjøre jobben for deg, og de har veldig ofte, så blir de ratet på plattformen i tillegg. Så det gjorde jeg, og sendte av gårde noen tusen klipp og jobbet med et par folk som jeg aldri har truffet før. Og det funket veldig, veldig bra. Da hadde jo på en måte ikke noe fokus på at nå laster jeg opp 10 klipp, og så venter jeg på at pengene skal rulle inn, skjønner du hva jeg mener? For det er ikke måten å gjøre det på, men hvis du har gode klipp, sånn som jeg startet da, og bare rydde opp i harddisken, finne de beste klippene, laste opp og rinse and repeat på det, til alle harddiskene mine var tomme da. Og så begynte jeg å filme mer, og da så jeg jo gjennom klippet, ok, hva funker ikke, hva selger, hva selger ikke. Men for min del så var det fokus på den prosessen da, at nå må jeg skape en passiv inntekt, fordi jeg var jo hele tiden på veien, så det var vanskelig for meg å se for meg hvordan skal jeg klare å tjene penger et sted, ikke sant? Du må på en måte ha litt nettverk, og du må ha et navn for deg selv kanskje, eller folk må vite hvem du er, og da hadde jeg jo ingenting, så da ga det jo mye mer mening å starte med stokk, og det ga meg jo en unnskyldning til å holde på med, jeg er veldig glad i å lage timelapse,
Jeg digger det. Jeg ikke så veldig flink til å legge det på YouTube og sånne ting, men jeg liker det veldig godt, den prosessen der, å se på komposisjoner og potensielt fine steder og sånn. Og det er jo de som selger best på stokk. Så da fikk det plutselig en mission igjen, og det ga meg, som jeg sa, en unnskyldning til å lage alt mulig, filme alt mulig, bare bli bedre på filming, bedre på timelapsing og alt sånn. Så hvis man skal starte med stokkvideo, så er det der, det gir veldig mye tilbake, for det gir deg en unnskyldning til å filme alt mulig rart, og så blir du bedre på å filme det, og så bygger du sakte, men sikkert opp en portefølje, sånn som jeg har gjort. Og jeg har vel mest timelapse, jeg har veldig mye wildlife etter mange år i Afrika, og så har jeg litt forskjellig. Nå har jeg begynt å utvide sånn til produktvideo da, bare for å bli komfortabel med den sjangeren der, og for å ha mest mulig diversifisert, hvis det er et ord. Eller, ja, du skjønner hva jeg mener. Variert heter det. Variert, en variert portefølje på, jeg vet ikke hvor mange klipp jeg har nå, men sånn rundt 3-4 tusen klipp eller noe sånt da. Såpass, ja. Ja, det blir mye etter hvert, vet du. Det blir det. Spesielt. Ja, det er sånn, jo mer det er, jo mer penger kan man eventuelt få fra det, så ja, det bygger seg bare opp. Det gjør det. Nøklene er å ha varierte klipp. Det er veldig mange som har sett, som laster opp veldig like klipp, og det er ikke noe poeng. Mm. Så det har jeg jo lært da. Nå er jeg veldig, veldig mye mer kritisk til hva jeg gidder å laste opp, hvis det er det minste tegn til sånn jitters i kamera, og ikke er stabilt, eller hvis horisonten ikke er helt rett og sånne ting, så er det, da går det i søpla med en gang. Så ingen som kjøper det uansett? Nei, for det at konkurransen blir hardere og hardere, og det er de unike klippene som alltid selger best og sånt da, og de mest unike og de mest generiske klippene av dronevideo for eksempel, det selger ganske bra. Så de siste dagene så har jeg faktisk hatt noen sånn dronevideosalg av hjembyen min i Arendal. Så you never know, altså. You never know. Så hvis det er noen der ute som er interessert i å starte med stokkvideo og sånne ting, så landemerker og byen du er fra, det er stort potensialet. Mm. Og på Black Box, var det het? Black Box, ja. Var det ikke der du sa også at det blir distribuert til alle de forskjellige? Jo, det stemmer. Det var veldig bra når du har på en måte kommet i gang da, og funnet et samarbeid med noen, eller hvis du velger å gjøre alt selv for å få... Det sa jeg ikke i sted, men når du samarbeider med noen, og du blir enige med de som skal gjøre fargekorrigering eller metadata for deg, så får de en liten cut. Mm. Men ikke før det blir et salg. Så det er veldig viktig for at du som har skapt et eller annet, eller filmet noe, da, at det, du står innenfor kvaliteten og sånne ting. For det vil de se ganske kjapt. Hvis det ikke er bra nok, så, og hvis det er gode kuratorer, så vil de mest sannsynlig hoppe videre til neste, for de kan velge å vrake, basically. Men når alt det er gjort og de har gjort jobben sin, så skal du godkjenne det, så ingenting blir godkjent før du har gått igjennom de sin jobb helt til det er ferdig, og da godkjenner du, og da blir klippet distribuert til de, jeg tror det er 4 stock sites, sånn Pond5, Shutterstock, Adobe Stock, og så en til som jeg ikke husker da. Det synes jeg er veldig kult, for da gjør du jobben en gang, og så blir det distribuert på de 4 sidene da. Og Blackbox tar en liten cut, men det synes jeg det er verdt, fordi det er enormt mye jobb hvis du skal gjøre alt sammen selv, altså. Det er det. Det er det. Hele poenget da, som du sier også, sånn, du, kanskje Blackbox og sånt, noen av de tar en liten cut, men antall timer. Ja. Du, mindre timer, du bruker så mange mindre timer foran PC-en, ja, enn du trenger, så kan du være utatt av bilder. Og da tjener du mer på å ta de bildene enn du taper ved å liksom bare la gi en liten cut til noen andre. Yes, det, og det er det det handler om. Det tror jeg er catchline, eller hva det heter for noe til Blackbox, at de har creator freedom da. Ja. Så det er litt morsomt egentlig, fordi dama mi, hun er litt, hun liker å pirke detaljer og sånne ting, så hun har faktisk fått en liten batch med klipp som hun har tatt metadata på for å se
hvordan hun gjør det da, sånn, når hun har fått en liten innføring av meg først. Og ganske bra jobb der. Altså, så, så nå får hun en liten cut ved salg på det vi lagde. Vi lagde noen sånne produktvideo bare for gøy da, for å teste litt og sånn. Mm. Så du kan samarbeide med hvem du vil. Og det er kult. Stilig. Ja. Jeg kan si en ting til med i forhold til video og stock footage og YouTube og sånne ting. Og det er bare noen, for noen uker siden så ble jeg kontaktet av en annen sånn stock-side som er litt mer high-end da. Keycut Stock heter de. De holder til i Korea eller et eller annet sånt, men de selger aktivt, og de tok kontakt når de hadde sett den Tokyo 4K timelapse-videoen min. Jeg vet ikke om du har sett den. Mm. Ja. Og spurte da om jeg kunne joine de. Så det jeg prøver å si her, det er veldig viktig at hvis du filmer, hvis man filmer og tar mye stock-video og sånne ting, så lag en liten sånn showreel på YouTube, for du vet aldri hvem som ser det. Og de har mye bedre vilkår enn Blackbox, som er litt, hva skal jeg si for noe? Det er veldig, det skal ikke mye til for å komme inn på Blackbox og starte med Blackbox, men når du blir kontaktet sånn litt mer high-end, så får du ofte mer igjen for det, og de gjør, de selger mer aktivt til sånne TV-produsenter som Samsung og LG og sånne ting. Altså nå laster jeg opp alt jeg har til de, eller alt som er bra nok da, fordi når jeg startet så laster jeg opp mye ræl også. Ja, det, men jeg har solgt noe ræl også, så det er litt vittig å si. Ja, på starten så selger man, tar de pengene man får. Jeg tenkte bare, jøss, hvem var det som gadde å kjøpe den papegøyen der? Det var å filme med mobil eller et eller annet sånt for lenge siden. Jeg synes det var litt funny, men du vet aldri altså. Du vet aldri hva, hva folk vil ha. Det er gøy da. Ja, veldig. At de kontakter deg, så de er på en måte en sånn management for din stock portfolio. Ja, de har en annen approach på det. De skal ha alt råmateriale. Mm. For de har sitt eget team med sånn der digital enhancement av bilder og egne sånn farge colorists og alt det der greiene der. Så de tar seg av alt det. Det eneste er å gi de råmateriale, unntatt timelapsene, de redigerer selv, og så tar de, altså, de tar seg av alt sammen. De skal ha en liten liste over sånn basic keywords, og så går resten på skinner da. Deilig. Ja, det skal bli spennende å se. Nå har de fått første batchen og sånne ting, og det er jeg veldig spent på. Nå er, for du er alltid din egen verste kritiker, ikke sant? Så det skal bli spennende å se hva de rejekter og hva de tar inn da. Det er alltid den der nervepidende perioden mellom liksom nedlastingsbekreftelse og feedback. Ja, ja. Vi sitter og venter bare sånn, ja, men hvis du ikke har hørt noe, betyr det om det er positivt eller negativt? Man vet jo aldri. Nei, folk er veldig opptatt, men du blir jo sånn, ja, du holder pusten. Var det bra? Flaks. Ja, greit. Man forventer det verste, og så håper man på det beste. Det er bare alltid sånn det er. Ja, men det er litt rart å tenke på at jeg tror folk som har den tilnærmingen der, at du blir veldig sånn, nei, var det bra nok? Så blir du nesten alltid positivt overrasket da. Så det er kanskje noe å tenke på. La oss gå tilbake. Du har nevnt YouTube litt grann, at du har lastet opp litt timelapser og sånt på YouTube, men du lager også YouTube-videoer. Ja, en del. Ja, det gjør jeg. I hvert fall nå i siste da, lager du jo masse. Ja, det har vært nesten, ja, det har vært 2 uker, unntatt denne uka. Ja. Ja, det er bare en. Men fortell litt grann om hva som fikk deg til å starte der, fordi du gjør det på engelsk. Ja, det gjør jeg. Det var vel tanken når jeg startet med YouTube, at siden jeg skal reise rundt overalt, så vil jeg møte mennesker rundt overalt, og da ble det naturlig å gjøre det på engelsk, og så har jeg mange venner som snakker engelsk, og de er interessert i å følge med og sånne ting. Men ja, det siste har jo vært gatefoto. Jeg liker å ha prosjekter da, sånn ok, den og den tidsperioden, så skal jeg holde på med det. Da vil jeg ha det som fokus i fotograferingen. Nå har det vært restriksjoner på reising og alt mulig sånn, så da ga det mening å ha gatefoto som fokus. For jeg er veldig glad i høy kontrast
street photos og alt mulig sånn. Så det jeg har gjort er egentlig å ta, tanken var i hvert fall å ta folk med meg på den lille, når jeg ute, og gjøre en sånn point of view med GoPro'en, og sånn at folk kan kanskje få en liten følelse av, å ja, ok, han ser sånn og sånn og sånn, og så tar jeg bilder, og så viser jeg bildene. Så det har blitt å ta med folk gjennom den prosessen, og hvordan jeg tenker da, å vise via bildene og sånne ting. Og alt fra gode gamle lokasjoner til nye lokasjoner, og teste ting, se hva som funker, og gå på dette lille eventyret i hverdagen, som jeg snakket om. Og bare se hva man kan få til hvis du bare er litt tålmodig og er villig til å reise litt og se litt og tenke litt da. Så det har vært tanken. Så forteller jeg også litt om, lager jeg noen videoer der og forteller om litt prosessen og hvordan ha et fotoprosjekt og hvorfor jeg synes det er viktig. I hvert fall, jeg kan bli veldig sånn, jeg har lyst til å gjøre det og det og det og det og det. Så å ha det fotoprosjektet og ha det fokuset, det har vært bra, fordi at da fokuserer og bildene blir veldig mye bedre også når du ikke blir dratt i 1000 retninger da. Så. Ja, siden nå, akkurat nå så fokuserer du på T-banestasjoner i Oslo. Ja, stemmer. Men med fokus på høy kontrast mellom lys og skygge. Ja, stemmer. Ja. Det blir veldig mye silhuetter og skygger og sånne ting. Veldig kule bilder altså. Ja, takk for det. Fordi det er jo kanskje noen fotografer som tenker at hvis sola står sterkt på himmelen, og står liksom helt høyt på himmelen også, så blir bildene veldig ofte litt kjedelige, eller litt sånn ikke perfekte da. Men så da at du bruker det til liksom din fordel. Bare sånn, ok, hvordan kan man bruke sånn type lys som vi har i dag ja. På den best mulige måten? Ja, det var vel det jeg snakket så vidt om i den forrige videoen jeg la ut, at hvis du er sulten på streetfoto og har lyst til å virkelig gjøre det, så må du må jobbe med elementene og jobbe med det du har. Og det er jo, ja, du kan argumentere for at nei, det er direkte sollys, det er ræva for foto. Ja, det kommer helt an på hva du skal ta selvfølgelig da, men skal du ta portretter så er det jo kanskje ikke ideelt, men du kan få noen veldig fine kreative portretter hvis du bruker det med vilje på en måte da. Men for dette her så synes jeg så har det funket veldig bra, og når sola står på og går ut tidlig på dagen for å få de lange skyggene og kontraster mellom bygninger der det er helt lyst og de høye kontrastbildene da, når sola begynner å gå høyt opp, så har jeg likt, så har jeg funnet noen bra metro eller T-banestopp her i Oslo som har veldig kule vinduer som lyser ovenfra ned med forskjellige farger og sånne ting, og det er sånn jeg aldri hadde tenkt på en gang, tror jeg, hvis ikke jeg hadde tatt med meg kamera og forsøkt å tenke litt kreativt da. Og så kommer slutten av dagen og sola detter ned og du har de lange fine skyggene igjen, og da kan der du startet på morgenen se helt annerledes ut enn på kvelden. Så det er uante muligheter, det handler bare om å tenke muligheter i stedet for begrensninger, for det er det som er å være kreativ med fotoapparat, eller forsøke å være kreativ, at du tenker hele tiden, ok, hva kan vi få til her nå? Ja. Og det er veldig fint det også, som du sier, at du på en måte spisser inn fokuset på en spesifikk ting. Ja. Fordi da får du mye bedre bilder enn at du liksom bare ser rundt deg 360 grader overalt og liksom bare prøver å få med deg alt, men at du fokuserer inn veldig spesifikt. Og jeg var jo med den ene dagen litt, liksom, man steller seg bare liksom på det spot man vil, og så venter man til ja. Noen kommer som er liksom perfekt motiv og perfekt karakter og sånne ting, og så får liksom det ja. Knipser bare bilder, men det er litt tålmodighetstest. Ja, det kan ofte være det, men har du funnet en spot som du tenker, sånn som der vi var med nede på Oslo S der, ja. Og bare ser at, ok, her er det muligheter, da blir det litt spennende å vente over, at ok, skal den personen ned, eller skal den opp, eller kommer noen der? Så har du mye å jobbe med, men i starten så er jo alt litt, jeg har i hvert fall lett for å tenke, hvor skal jeg starte hen nå da? Altså, hva skal jeg gjøre her? Hva kan jeg få til? Så det er utfordringen, men så fort du begynner å, du har en session,
så har du neste session, så blir du, plukker du med deg noe fra første, plukker du med deg noe fra den siste, og så vet du, ok, det gjorde jeg forrige gang, det funket ganske bra, hvordan kan det bli bedre da? Og på den måten så, så får du kulere og kulere uttrykk i bildene dine for, for hver gang. Så, og så synes jeg det veldig viktig å ha, jeg liker å gi disse fotoprosjektene mine 3 måneder i hvert fall, og så sette av et par dager i uka hvor jeg dedikerer til det, ok, om det er en torsdag, tirsdag en torsdag, så stikker jeg ut på en tirsdag en torsdag, spiller ikke noe om det regner eller whatever, det er bare, hvis jeg skal ha høykontrastbilder den tirsdagen, og så er det regnvær og sånne ting, da må du tenke litt kreativt da, hvordan kan jeg få kontrastbilder på en regnværsdag? Med, ja, så det er, men det synes jeg er veldig viktig at du har den der, de dagene i uka, om du kan gjøre en time hver dag, eller om du gjør 3 timer andre hver dag, eller hva enn du gjør da. Jobb med prosjektet ditt, definere prosjektet, finn visjonen for prosjektet, eller hva du ønsker å oppnå, så jobber du bare mot det, så blir du bedre. Man blir bedre altså. Hvis du sitter i et liksom, stadie i, liksom, i karrieren din som du har lyst til å komme deg litt ut av, bare sånn, ok, så du driver med altså, firmavideoer da, og filmer liksom, intervjuer og sånne ting, men du har lyst til å jobbe med fiksjon i stedet for, så gjør sånn som du sier, sett av 1 eller 2 timer 2 ganger i uken, hvor du jobber med fiksjonsprosjektet ditt, og du sparer av liksom, litt penger hver måned til du kan faktisk bare gå og lage det. Og da får du den på liksom, portefolien din, så kan du møte en produsent som du kan da gjøre neste prosjekt med, hvor dere kan søke om støtte, og så bygge seg videre oppover sånn da. Men at du bare begynner. Fordi du, det er ingen som trenger å gi deg tillatelse, og det er ingen som, men det er heller ingen som venter på deg på en måte. Nei. Så du må ta den selv da, sånn som du har gjort, og bare begynne med det, og så akseptere at på starten så er ideene dine og ambisjonene dine større enn ferdighetene, ja. Men ferdighetene kommer etter hvert. 100%. Det er veldig kult. Det synes jeg var veldig kult med YouTube, at du ser den progresjonen fra null til video nummer 100, eller hva det måtte være da, det er så tydelig. Du ser, ok, yes, det har blitt så mye, ja, sånn og sånn, det er så tydelig når du jobber med noe som er visuelt, som foto og video, og det du sier med prosjekter da, om det er foto, eller video, eller fiksjon, eller whatever, det er bare sett av nok tid, det du tror du vil bruke, og så dediker tid hver uke, sånn at du får momentum over tid da. For det er veldig viktig, tror jeg. Du kan ikke legge noe på hylla et halvt år og så plukke opp og være, du blir rusten hvis ikke du holder på med ting. Absolutt. Men det der med minner for seg selv og sånne ting på YouTube, det du driver på med nå, trener til triathlon, og husker du med løp, den der challengen vår og sånne David ting. David Goggins challengen, ja. Ja, det var jo helt sjukt. Jeg har ikke laget den videoen selv da, men jeg har, men sånne ting er viktig å ta vare på, for da kan du bare blade opp i katalogen. Vi må forklare litt til folk hva det faktisk er for noe da. Ja. Det er en liten backstory her. Sånn, ja, i februar, som du sier, så bestemte jeg meg for å melde meg på et triathlon, som er nå i midten av august, og trene opp til det. Og på grunn av det, så var det en sånn, så ble jeg interessert i en sånn challenge, som en som heter David Goggins, som er helt insane. Han er crazy. Han er en crazy fyr, som gjør sånn ultramaraton og sånt i USA. Og, det var jo kompisen din, Craig fra England, ja, som først fikk meg oppmerksom på den. Ja. Og det, challengen er at du skal løpe da 4 miles, altså 6,3 kilometer, ja, hver 4. time i 48 timer. Ja. Så du skal gjøre 12 joggeturer i løpet av en helg da. Så du begynner 5 på morgenen, og så er det 9 på morgenen, og så er det 1 på ettermiddagen, og så bare fortsetter du den syklusen til å ha gjort 12 stykker da. Så du løper gjennom natta og sånne ting. Ja. Og da fant jeg ut at det skulle jeg prøve. Men grunnen til at jeg prøvde det, er fordi at jeg tenkte sånn, dette blir bra materiale. Ja. Det var hovedgrunnen. Bare sånn, hvis jeg filmer meg selv nå gjennom denne prosessen, ja, og tar og liksom filmer lavpunktene, høydepunktene, liksom, hvor jeg er skikkelig nede, skikkelig trøtt, begynner å hallucinere,
er så sliten, verker og alle de tingene der, så vil det bli bra minner som jeg kan gå se tilbake til da. Ja, det er akkurat det. Og i midten av den challengen så fant jeg at du også drev og gjorde den. Ja, det var vel en sånn der, hva var det som skjedde da? Jeg sendte melding til deg. Du, jeg ser du jogger mye om dagen. Jeg holder på med en sånn challenge. Skal vi ta en jogge til sånn? Fikk melding tilbake av Thomas. Du, det den der, gjør den David Goggins du også? Ba, ja. Hæ? Det sant? Shit. Det var jeg la det ikke ut noe sted, skjønner du? Så jeg var sånn, hvis jeg feiler denne, så vil jeg på en måte ikke at folk skal vite om det. Jeg gidder ikke å si at jeg har gjort det før, etter jeg har gjort det. Men ja, det var et veldig gøy prosjekt. Men det var et sånt prosjekt som jeg, som så hovedfokuset var da, liksom sånn, ok, jeg hadde aldri gjort det hvis jeg ikke hadde filmet det, liksom. Nei. Det, motivasjonen hadde vært ikke der i det hele tatt, da. Nei, det er... Men jeg må bare si det til folk, ikke gjør det. Jeg anbefaler ingen å gjøre dette her. Skal du gjøre det igjen? Nei. Utfordrer deg? Jeg var ødelagt. Jeg var ødelagt i en uke etterpå. Fordi det er 80, over 80 kilometer på to dager. Det er nesten to fulle maraton på en hekk. Ja, jeg regnet på det. Jeg regnet på at hvis du gjorde 7 kilometer hver løpetur, så ble det to maraton til sammen. Så ja. Jeg hadde det som mål da. Ja. Og jeg gjennomførte 7 kilometer hver fjerde time. Ja, det er rått altså. Det er rått. Men ja, det er... Men det er ikke anbefalt. Det er ikke anbefalt, men du har gjort det. Du har bragging rights på det. Bragging rights. Ja. Cookie jar, sånn som man går inn og sier. Ja, ikke sant. Jeg leste biografien hans ferdig nå her om dagen, faktisk. Ja, ganske bra. Ja, for en fyr, altså, herregud. Ja. Noen folk er bare crazy. Ja. Vi trenger de også. Vi trenger de også. Avslutningsvis skal vi komme med noen visord til folk. Ja, hvis du har lyst til å gjøre noe med foto, video og visuelt og sånne ting, så er det bare å starte, altså. Bare starte, og så er det masse tips på Daniel Bryn Larsen sin YouTube-kanal. Daniel Bryn heter den. Daniel Bryn. Ja. Og der er det veldig gøy å da begynne på vid nummer 1, og så se alle sammen. Begynn på video nummer 150, der begynner ting å komme seg. Hvis vi ser noe skikkelig awkward, så er det bare å starte fra nummer 1, altså. Ja. Det går helt fint. Men det kan være litt motivasjon til folk, da. Ja, se, kanskje. Ok, du var på det punktet du også en gang. Ja. Hvor man ikke helt var komfortabel med det man drev med. Du sitter sånn og ser vettskremt inn i kameraet og prøver å prate. Alle har vært nybegynnere på et eller annet tidspunkt. Ja. På det de driver med, på det de er flinke på. Alle fotografer plukket opp et kamera for første gang på et eller annet tidspunkt, og ikke visste hva de drev med. Ja, altså, nå må jeg bare si at jeg ser på meg selv som nybegynner. Du blir aldri utlært når det kommer til foto og alt som har med sånne visuelle ting, så det... Det er den der driven, eller å tøste etter å gjøre noe mer, eller gjøre noe kulere, eller bare... Men du må gå for det, du må starte. Bare plukke opp det kameraet, start med mobilen, for all det. Ja, let's go. Eller kom til foto.no og få hjelp til å kjøpe et nytt kamera. Absolutt. Alle er velkommen. Daniel, tusen takk for at du tok turen innom. Veldig hyggelig å komme hit. Og ønsker jeg deg lykke til på videre reiser og videre prosjekter, fotograferingsprosjekter. Jeg skal følge spennende nøye med på, det håper jeg andre også gjør. Og så, ja, tusen takk. Og så ses vi i neste episode alle sammen. Ha det bra. Ha det bra.